you come from? From Sweden. Sweden, yes. Very good. I'll make you the beauty picture together. Come on. One, two, smile. Good one. Vi er her fordi Thomas jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Ni sånne jækla krefter. Er det safe? Ja, ja, ja. De vet hva de gjør. Pappa! Det var ingen folk. Pappa! Det der er kontrolleret. Pappa! Harry, Harry, Harry. Det er lugnt. Det er lugnt. Harry! It was quite shocking. He got so scared that he ran away from the table. What? No. Jeg deler ikke den opplevelse av det vi var med om. Kan vi ha noe privacy? Hva vil du ha? Kom seg ut av vinden slik at du kunne komme tilbake og grav dem opp. 1, 2, 3. Ah! Nej, det kanske jag inte gör. Men du hade inte. Ebba, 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 kom. Jag undrar hur jag hade reagerat om du hade gjort så mot mig.